Yes, where are you from? You're from Norway? Yes. You were right. All that's left is a big mug. Jeg synes egentlig det greit. Det var voldsomt inne på kjøpesenteret. Det typ av oss. Det var litt... Nesten her. Ja, yeah, it was the start. Voss? Det ikke voss nå, det rive. Misforstått heter det. That's why they don't speak that fucking Sognefjorden and Hordaland dialect. Det er like, dot, dot, dot.